Hei, i dag skal vi se litt mer på denne Hyundai Santa Fe fra 2014. Den trenger litt stell innvendig, og denne gangen blir det rattet. Her har vi et ratt som har sett bedre dager. Se litt nærmere. Det er meget slitt. Og for å få fiksa på dette, så har jeg kjøpt et sett som ser slik ut. Jeg legger link til den i beskrivelsen under. Så vi åpner opp settet og prøver å se hva vi kan få til. Sånn. Først så kan vi dekke litt til. Her har vi en diger vindusklut som jeg anser som egentlig ubrukelig. Jeg kan dekke litt til her. Neste steg det blir maskering. Maskere rundt, sånn at vi ikke får farge på steder vi ikke ønsker. Da har vi maskert. Da åpner vi eska. Da har vi en svamp. Følger med en mikrofiberklut. Her følger med en pinne. En slags pussekloss. Her er bruksanvisninger. Og her er det sandpapir. En slags filt. Hansker. Siler. Og her er nok selve fargen. Og en cleaner. Da har vi lest litt i bruksanvisningen. Det står faktisk at vi skal kjøre på med cleaner før sandpapir. Jeg tenker, siden jeg valgte å vaske rattet før jeg begynner, så starter jeg med sandpapir, og så kjører jeg cleaner. Sånn, da har jeg pusset med. Da velger jeg å bruke cleaner. Slik. Da har vi fått ut masse møkk. På andre siden. Sånn, da er rattet vasket med cleaner, og det neste er at vi har på farge. Og jeg nevnte vel ikke i sted, men rattet er vel egentlig originalt grått. Det virker litt svart på toppen her og litt sånt, men nå blir hele rattet svart.
på rundt hele rattet, men jeg hadde mye fokus på den øvre delen som var mest slitt, og den sugde mye farge. Så tuben, den tom. Jeg delte opp jobben litt og gjorde det med litt pauser og litt sånt, så det fikk tørke litt imellom, men den suger til seg alt. Så og til denne litt større reparasjonen som dette var, inkludert at jeg måtte farge litt rundt på grunn av fargeforskjell, så den tuben her ikke nok. Men det ser ut som produktet i seg selv meget bra. Men det rett og slett ikke nok produkt. Det står i bruksanvisninga at man skal la dette tørke 1,5 time, og hvis man fornøyd med resultatet, så skal man ha på siler. Jeg usikker på om jeg vil ha på siler, eller om jeg skal kjøpe mer farge og kjøre siler til slutt. Eller om det lønner seg nå å kjøre siler på dette før man legger et nytt lag. I utgangspunktet står det i bruksanvisninga at man skal ha på flere lag før siler. Så jeg tror går for å kjøpe mer produkt og prøve å få farget det ferdig.